Dette er Nina på vei til dagens lunsj. Nina er 97 år og den eldste beboer ved eldrehjemmet i Saratagalbina. Men den som har vært der lengst er Maria. Fra april 2005 har dette vært hennes hjem. Maria er 75 år i dag og lenket til rullestolen, men med godt humør og stadig håp for fremtiden. Aller mest ønsker hun seg en mann. Hun tror ikke det er for sent ennå, men innrømmer at hun muligens må gjøre noe med tennene for å lykkes. En annen Maria og hennes kår var den direkte årsaken til at dette storslåtte private eldrehjemmet i det hele tatt så dagens lys. Viktor Kuliak, 35 år og leder av eldrehjemmet, drar oss gjennom historien. Det startet med 9 personer i desember 2004. De fikk alle plass i det området der kjøkkenet er i dag. 2 år senere ble 9 til det dobbelte. Og ytterligere 2 år senere startet prosessen med nybygget. I 2010 kom Visjon Norge inn i bildet. Det fantes tak på bygget, men manglet vinduer. Kostnaden var $10,000, ca. 80 000 kroner. Åpningen i 2010 var kald, men storslått. Talerne sto i kø. Ja, selv en representant fra regjeringen kastet glans over begivenheten. Vi er honored by this support, and I want to tell you that this kind of example, they are very good also for the education of the community, because when you see that local people, they are involved in this, then any help is more valued and valuable for the people, and people learn not to ignore problems. But to help each other. It's a good education as well. Thank you very much. We declare Sarepta home, elderly home for open. Amen. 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 Praise God. Hallelujah. Amen. Viktor Kuliak har hele tiden holdt hus her, sammen med de gamle. Han kunne levd et problemfritt liv i Boston, USA, men valgte å returnere tilbake til sitt kjære Moldova. Han fikk en spesiell nød for hjembyen sin, Saratagalbina. Han giftet seg i 2001 og ble pastor i menigheten vegg i vegg med eldrehjemmet, bare 26 år gammel. Det er han fortsatt. Nå vil han videre med sine planer. De gamle må ha mer plass, og de aller sprekeligste bør kunne inviteres til å klare seg selv. Nå er den unge lederen i gang med å sikre seg hus og grunn rett i nærheten av eldrehjemmet. Flere mål. Nikolai på 75 år er av dem som har fått jobben med å sanke mais, følge opp hønene, fikse huset og dyrke jorda. Tanken er å spe på noe til husholdningen på gamlehjemmet. Nikolai er tidligere fabrikkarbeider og i god fysisk form. Han har bodd for seg selv i en måned nå og er den første i det nye Klar deg selv-prosjektet til Viktor Kuliak. Totalt bor det 50 gamle på eldrehjemmet i dag. Noen av rommene er satt av til oppfølging av beboere. Det aller nyeste er massasje, primært med tanke på 2 handikappede ungdommer som bor her. Men servicen kommer også de gamle til gode. Viktor Kuliaks armer, og Herrens armer ikke minst, når svært langt i Saratagalbina. I alt har 138 personer vært beboere ved eldrehjemmet siden starten. I dag er det 16 betalte ansatte som må til for å holde hjulene i gang. Det koster rundt regnet 60 000 kroner for at denne virksomheten skal komme i mål hver måned. Spør du Viktor Kuliak om hvordan han får det til, smiler han og retter blikket mot himmelen. Han kan også legge til at det er 2 menigheter i Tyskland som bidrar, og 1 i USA. Og han er evig takknemlig for det Visjon Norge har gjort fram til i dag. Men aller mest takker han Herren. Dette er et mirakel i stadig fornyelse.